Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så har jeg en taste test. Som mange av dere vet kanskje, og hvis du er ny til kanalen vår, så er jeg gastric sleeve operert. Det er en operasjon som, ja, de fleste vil kanskje kalle det slankeoperasjon. Jeg liker ikke det ordet, så jeg bare sier at jeg er gastric sleeve operert. Jeg ble operert i april i fjor, og siden den tid så har jeg gått ned over 40 kilo. Og det er jeg utrolig stolt av. Nå har vekta stabilisert seg litt, og det er litt vanskeligere å komme ned. Og jeg har fortsatt noen kilo til jeg vil ned, og så går jeg nå og venter på at det skal ha gått 2 år, sånn at jeg kan begynne å vurderes for operasjonen som skal fjerne overflødig hud, fordi huden på magen særlig og låra har blitt ganske slapp, egentlig. Og samtidig som det så skal vi også fikse brokket mitt. Som jeg har, så ja, det er fortsatt en vei igjen, men jeg er veldig stolt av den veien jeg har gått hittil. Men på grunn av den operasjonen her, så er det veldig viktig for meg å få i meg nok proteiner. Jeg skal ha i meg i hvert fall 60 gram proteiner om dagen, og jeg spiser mellom 4 og 6 måltider om dagen. Helst skal jeg ligge på 5-6, men noen ganger så er det, så blir det ikke mer enn 4. Men i hvert fall, jeg skal ha i meg proteiner, og jeg leter alltid etter måter å få i meg proteiner på. Fordi selvfølgelig så er det proteiner i mat vi spiser til vanlig, sånn som kjøtt, og jeg liker å finne de fine måtene som gjør at jeg kan få i meg mye proteiner på en gang. Favoritt-tingen min å spise for å få i meg proteiner er ProPud, som jeg kjøper i Sverige. Og nå har jeg faktisk sett det på en Deliluca-stasjon her i Moss. Det er ikke her i Moss, men her i Norge. Så da kanskje det kommer til Norge. Yay! Men jeg spiser mye ProPud, og så er det bra med proteiner i egg og avokado, som jeg spiser en del. Men det er, nå har jeg pratet mye om ting jeg ikke skal smake på i denne videoen her. Men det jeg skal smake på er de jusene her. Skal jeg kalle det jus? Vi kaller det jus. Jeg tror ikke det er kullsyre i det. Det er det ikke. Så vi kaller det jus. Det her er nude protein sukkerfri. Det her er med jordbær og granatepple. Og så har jeg en som er med appelsin og mango. Jeg er veldig glad i mango, så den her blir sikkert god. Det blir den her for den saks skyld også. Skal vi se hva det står her. Den er laktosefri, glutenfri og helt sukkerfri. Og i 100 ml, det her er da 330 ml, i 100 ml så er det 12 kalorier, det er veldig bra. Det er ikke noe fett, ikke noe karbohydrater, det er 3 gram protein og 0,03 gram salt. I hele flaska så er det 40 kalorier, og det er 10 gram med protein. Noe som vil si at hvis jeg drikker en sånn her flaske i løpet av dagen, eller kanskje to, så vil det si at det er 1/3 av proteininntaket mitt den dagen. Noe som er veldig bra. Jeg kan sikkert gjøre det nå, eller jeg har prøvd, og det gjør fortsatt ganske vondt, for å være helt ærlig. Det å drikke mens jeg spiser er veldig vanskelig for meg. På grunn av at det fyller seg opp så fort, og da får jeg en veldig vond følelse akkurat her. Hvis jeg skal drikke, så passer jeg på at jeg drikker 20 minutter før jeg skal spise, eller 20 minutter etter jeg har spist. Noe som vil si at hvis jeg skal ut døra for eksempel, og dra meg en sånn, så kan den her være en veldig fin sånn on the go drikket for meg. Og det er jo kjekt. Men i hvert fall, da skal vi smake på den. Jeg tror jeg smaker på den med jordbær først, fordi at jeg tror jeg kommer til å like mangoen best. Det sa jeg forrige gang også, når jeg smakte med sånn smoothie-greier, og den var ikke best. Men vi sjekker. Det lukter skikkelig jordbær da, i hvert fall. Ja. Altså, den var... Den er bra, det er ikke det. Eller den er god, men
Altså det å drikke en hel sånn flaske, jeg vet ikke helt om det hadde gått i en go, liksom, fordi at han var ganske søt. Så jeg tror jeg hadde liksom fått nok etter hvert. Men altså, han var god, men jeg bare ser ikke helt for meg at jeg hadde klart å på en måte drikke opp en hel sånn flaske rett etter hverandre. Jeg tror jeg måtte bryte opp med noe annet i mellomtida. Så har vi da, hva var det her? Apelsin og mango, ja. Lukter ikke så mye. Her har vi den. Den her var god. Den kunne jeg tatt meg ut og drikke i. Ja. Smaken var veldig frisk og ikke for sterk. Altså, jordbærdrikka var litt sterk i smaken. Det var veldig mye jordbærlukt, da. Og det kan være godt, det, men for meg så ble det litt mye. Men den her var veldig mild i smaken og hadde ikke sånn overveldende smak, egentlig. Så det likte jeg. Så det her er absolutt favoritten. Apelsin og mango. De her er kjøpt i Sverige. På Nordby-senteret. Så enten på Maximat eller på Nordby-matbutikken. Jeg er litt usikker på hvor, faktisk. Jeg tror det var Maximat. Men igjen, en veldig fin proteinkilde som er kjøpt i Sverige. Kom igjen, Norge! Følg etter. Det var dagens video. Takk for at dere så på. Hvis dere har smakt de her, så legg igjen en kommentar til meg og fortell hva dere syns om dem. Eller fortell meg deres favorittkilde til protein. Jeg er alltid ute etter tips. Igjen, tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen. Ha det!